Oh. My little beauty. Det var godt å se deg hit. Det har jeg savnet fælt. Nå skal vi bare vente litt nå, skal vi se. Skal vi sende tusener av watt eller volt? Får du tusen av volt gjennom det? Her fungerer det. Om et øyeblikk skal du få sende ut menneskehetens mest utsøkte og utdypede tanker utover eterens dybder. Bare, Advarsel. Ta aldri i radiorøret med bare fingre, da fettet fra fingrene kan få kolben til å eksplodere. Det er feil, vet du. Den radiostasjonen som denne her er her sånn, skal bringes til taushet på grunn av en DS-1987B som mangler. Nå tenker jeg verden har ventet på mine budskap. Nå. Her går vi inn. Sånn, ja. En fenomenal hobby dette her. Nå er lenge siden jeg snakket med han gamle vennen i Tokyo. Hva er det for noe? Yokoshoki i Tokyo. Gamle gode Yoki. Og hans kone, hva er hun het for noe, heter Strålende blomst av de himmelske høyder. Strålende blomst, tenk å ha kone som heter, ja. Strålende blomst av de himmelske høyder, er middagen ferdig? Da er det bedre i Norge. Har vist vært syk å være strålende blomst. Det har vært meldug, det. Ja. Jeg tenker på hvor mange venner jeg har fått på grunn av den hobbyen her. Jeg har venner over hele verden. Der har jeg venner opp. Der har jeg venner opp. Venner over hele verden. Ingen i Norge. Ja, ja. Da får vi knekke til. Ja. Da får vi begynne med å ta han Yoki i Japan, tror jeg. Her gjelder det å være nøyaktig, altså. Det er presisjon. Da eneste du får ordentlig connection med utlandet på, det er presisjon. 25.1 megasykkel, det skjønner jeg ikke noe av, men jeg... Nå skal vi se. Der, tenker jeg. Der skulle Japan være. Her er værmeldingen. Nei. I kyststrøkene på Vestlandet blir det litt stigende. All right. Vi vil try again. Hallo. Skal vi se. Der. This is LA8PV transmitting on the short way band on 15 meters. Lurer jeg på det betyr, gitt. This is LA8PV transmitting on the short way band on 15 meters. Hallo, Japan, J1NN. J1NQ. J1NQ. Yokoshoki i Tokyo. Can you hear me? Hello, Japan. How... Kom inn, Japan, if you hear me. Dette er LA8PV i Oslo. Det er LA8PV i Oslo som taler. Hallo, J1NQ, Japan. Yoki! Hear you me? Hello, Yoki! Hello. How stands it to? Akkurat. How is your wife? How are you?
How are you getting? Nei, skjønner du ingenting nå? How getting are you? Ja, du, glem det. Forget that. How is weather in Tokyo? Nei, jeg spør hvordan, hvordan er det? How is weather in Tokyo? Skjønner du ikke engelsk da, gitt det? How is the weather? Is it raining, for eksempel? Ja, men så... Nei, altså... når du svarer... If you answer, say it in a different way. Nei, ikke på japansk, da, gitt. Hallo. Is it raining in Tokyo? Paraply. Paraply. Are you going with kaloshes in Tokyo? Nei, helt dum han er. Du vet det. Der, ja, nå skjønte du det. Du, Sjoki. It is, are, raining, not in Tokyo. It is, are, raining, not in Tokyo. It is, are, raining, not here also. Ja, det her er halvkjør, gitt. Ja, ålreit, det var bra det du, at det var det. It is, are, not raining in Tokyo. Ok, Joki. I'm now closing. We take connection same time Monday. Yes. Oslo is now turning down on shortwave band on 15 meters. Hello, over and out. Sayonara. Det verste med den her kortbølgegreien, det er de her øreklaffofonene. Det er feil. Nå har jeg hatt på den der øreklaffene der halvtimes tid. Da kjennes øra ut akkurat som, ja, som den der... Hamburgerne nede hos han pølsemann på hjørnet. Tørre utenpå og blodig og saftig inn. Ja. Nei, jeg tror vi går over. Jeg tror vi går over til høyttaler i scenen, ja. Over to the high speakers. Ja. Hallo, dette er LA8PV. Dette er LA8PV. Transmitting on the shortwave band on 15 meters. Hallo, Island. Hallo, Tango, Foxtrot, 3 X-ray, uniform, Havnafjørder. Havnafjørder, Tango, Foxtrot, 3 X-ray, Havnafjørder. Kan du høre meg? Kom inn, Havnafjørder. Dette er Tango, Foxtrot, 3 X-ray, uniform. Ja. Dette er Torvaldur Torstensson som taler. Gamle, ja, herder, gamle frendi. Hei, gamle frendi. Og det går bra. Er du klar? Gamle tilboen. Er du klar, ja? Tilboen. Hva du sier? Tilboen. Er det smittsomt? Nei, altså, åja, det står tilboen. Det står her, det. Tilboen er klar. Du, da jeg er klar her, skal vi se et lite øyeblikk. Et lite avgroblikkor. Jeg taker nu fram sjakkleikur. Jeg tenker med knollen. Jeg trekker svart hest, er det det? Svarta springer! Svarta springer fra 6G til G6, fra G6 til E5. E for ekla. Dette var mye gavlige leker. Jeg vil spekulere disse små stund. Ja, der har jeg fått litt å spekulere på, ja. Ja. Du, det var fint, Hansmann Fjørdur. Du, og... skal jeg si, du, takk så mye du for den der, jeg takker så mye ut, for Island skal forepulse. Ja, sant den da. Det var reine svarte, det er jo nøyet. Jeg fikk magasjuker for 3 vikker. Så, jeg takker for kring, jeg skal sende deg kringle. Kringle heimsins. Nei. Jeg sender fiskeboller, norske fiskeboller. Så du vet, så får du litt av magsjuk. Nei, det kan du hive i huet på engelskmennet hvis det skulle bli noen kriger. Det er like. Blessadur, samme til deg. Det er ok.
Blättsadur over och ut från LA8PV, LA8PV i Oslo. It's no on short meter band. LA8PV, LA8PV, can you hear me? Of course, this I can. This is WONBS in Minnesota calling you. Ja, om in hvis du hører meg. Okay, I read you. Good evening. Yes. Hvordan står den til? Hvem da? Hvordan står den til? Du, det etter forholdene, kan du si. Det og hvordan været i på prærien? Ikke en sky på prærien her. Og bra i gamle landet? Ja da, ikke en sky i gamle land. Nei, det også, kan du si, det bra vær her om dagen nå. Det noe jeg savner her. Det noe du savner? Ja, det noe som umulig å få tak i over her. Geitost. Geitost? Riktig geitost. Ja, så det. Ja, men du vet det. Altså, skal du ha sånn geitost med eller uten ku? Ja, men, hva mener du med det? Med eller uten ku? Ja. QSL. Nei, altså, det altså, du kan si det to typer geitost i Norge. Det altså, det landbruket, vet du, de driver med mye rart i Norge. Det den som både laver og selger og greier, så der kan du risikere både en og andre. Du har geitost som det er bare geit i, og så har du en type som det er blandet i noen melke og greier. Begge deler heter geitost, vet du, bare for å gjøre det litt vanskelig. Men husk det, ekte geitost. Ja, ekte geitost, jeg skal ordne den, du. Den har gått litt opp i pris nå, den er oppe i 500 kroner kiloen. Så jeg sender en oppkrav, min sota. Ja, vel, gjør det. Ja. Da skal jeg ordne det her for deg med en gang. Takk skal du ha. Ja, du er fint, og da bryter jeg forbindelse med deg i kveld, og sender beskjeden i morgen. Takk skal du ha. Over okay. And out. Swing it, baby. Morgen. Ja, dette er LA8PV i Oslo. Jeg kaller nu LA6EY Nilsen på sagene. LA8PV kaller Nilsen på sagene. Kom inn, Nilsen, hvis du hører meg. Ja, hallo, LA8PV. Dette er LA6EY på sagene, oppfatter. Morgen, det er... Hva sier du? Morgen. Ella, 6EY. Ja. Du, kan du ta og gå opp til modern i tredje etasje, og så bare spørre om hun kan ta med en geitost opp til meg? Hun skal opp til meg i morgen til, skjønner du? En geitost? En geitost, ja. Ekte geitost. Hva skal du med den, da? Ja, det er samme om det er ekte eller andre. Ja. Ja, du, jeg skal sende til han der i Minnesota, vet du. Han, WONBS i Minnesota. Ja, stemmer. Ja, så du er fint hvis du gjør det. Ok, du. Hvor det? Jeg skal gjøre det. Da er jeg klar for runden. Ja. Ja. Er det du først, eller meg først? Det er deg først i dag, ja. Jeg er først, ja. Det er bra. All right. Hva blir det? Det er to femmer, og så er det en treer. Det er 13. 13, ja. Ja. Det er din tur. Nå kommer jeg. Ja, har du fått det? Ja. Det ble to blinkere, gitt. To tiere, og så en som på grensen til åtter. Kan si syv, da, all right. Du er jo proff, du, gitt. Ja, det har handlaget, vet du. Jeg får bli tredje. Hva sier du? Jeg får bli tredje, jeg sier. Ja, all right, LA6EY Nilsen. Da tar vi og kobler ut for i kveld. Ja, all right. Ja, da. LA8PV går ut nå. On the short way back on 15 meters. General call to the world. This is LA8PV in Oslo, calling all stations in the world at the same time. LA8PV in Oslo, Norway, is now closing down and will be off the air for 5 minutes while he will have some food and slap off. Det var hard vakt. It is good to slap off. Radio, gitt, det har gitt meg mye gleder og greier. Jeg sier på, altså, hvis han psykologen oppe på bedriften og greier, kommer han bedriftspsykologen, kommer det og så sier det, nå, Fleksnes, hvordan går det? Ja, da svarer jeg, takk, jeg lever et rikt liv. Ja, venner over hele verden, altså, ja, det er klart det. Det er jo ikke det radio. Ta radio. Oi, nå smaker det med en liten sånn... En liten landbruk i strupen, gitt. Nå har jeg med kuden her. Drittig.
Det er rart, jeg som vasket opp til jul og allting. Nei, jeg tenker på med radio. Jeg tenker på radio. Det er en rar hobby, altså, vet du. Jeg har veldig ofte liksom, har på følelsen at det blir veldig lite radio og veldig mye geitos og sånt nå. Sånne smågreier, liksom. Gi beskjed til kona hans, det der, der og sagen. Han ser jo på jobben hver dag, sitter og skriker der til han. Det er bare tull, det. Men det er jo småting. Monopol på Amerika, parkvei der, pilkast meg her, og hvit springer fra E5 på kringla heimsyn, så det er... Nei, jeg tror det er gitt at hun der som fant opp radioen, Madame Curie. Jeg tror ikke det var det hun tenkte på liksom, med radioen. Jeg tror hun hadde mer i tanken at radioen skulle bli en, kan du si, en bro over, ja, altså mellom kultur, eller alt det der, liksom, at hun skulle være en tankebringer av viktige budskap, og fremfor alt da, liksom, at det skulle vært at radio, der hvor radio kommer inn, det er når det er ulykker. Det er alt for lite ulykker på radio nå. Ja. Du har vært ordentlig fått med seg, bare liksom fått en ulykke en gang. En sånn ordentlig SOS og greier, vet du. Ja. Jeg har tenkt mye på. Sitter her en kveld, vet du, og har en monopol og sender geit og sånn, og så plutselig så hører du. SOS, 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 skib i nød, her, og der er jeg, vet du. Så står avisa da, vet du, ja. Igjen gjorde den verdenskjente radioamatør Fleksnes, også kalt kortbølgens Fred Astaire. Satt der en tilfeldig kveld, og han hørte budskapet fra havet. Og han slo øyeblikkelig alarm og fikk medalje. Der skulle vært, altså sånn litt alminnelig ulykke, ikke noe alvorlig, men sånn liksom litt at det er noe å knotte med. Ja, det er ikke mye av sånt. Det er jo gærent også. Det er jo gærent å sitte og ønske folk i ulykka, bare for at jeg skal sitte her og liksom skru på noen knotter og greier. Nei, det er ikke... Sånn er ikke jeg, vet du. Sånn. Hallo? Hva? Ja da. Så får vi se hva som hender nå. La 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 la. Mayday! La. Mayday! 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 No! Mayday! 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 Hva er det der om Mayday? Et øyeblikk! Skal vi se. Se håndboken. Nå er det godt å ha håndbok her. Mayday! KLMN. My. Mayday! Me. Mayday! Ma. Mal. Malala. Mayday! Akkurat. Mayday! Mayday. Mayday. Internasjonal kallesignal for båter i havsnød. Se også SOS. S... Hå! Mayday! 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 Her er sånn! Her er sånn! Mayday! Mayday! Her er sånn! Mayday! Hallo, hallo! Hallo, hallo. Dette er LA8 TV i Oslo. Mayday! Hallo, I have... Mayday! Mayday! Kom igjen, Mayday! Hallo! Mayday! Kom inn, Mayday! Hallo!
La gå! Ja, takk og lov at noen svarer. De vil enda kontakt med ytterverden. Endelig, geitostdagen over. Hva sa du? Nei, det var bare en posisjon som jeg hadde. Hør du hva jeg sier? Oi, yes, baby. Jeg Klara av ute. God dag, Klara. Og jeg har fått en läcka. Va? Jeg tar in vatten og har inte mycket olja kvar. Jeg driver omkring her på Kattegat. Du måste kontakta sjøredningen. Omedelbart. Ja, det, Rodger. Det skal skje, du. Ja. Kan du gi meg en sånn eksakt posisjon? Min posisjon er... Hallo? Et øyeblikk, du. 58. Et lite øyeblikk. Jeg har ikke noe å skrive her, skjønner du. Så jeg hadde... Du skjønner, det moderen som har ryddet her. Og hun er på feil. Hun tar bort... Hallo? Hallo? Jeg har ikke... Nå skal jeg bare få tak... Der. Et øyeblikk, så kommer noe å skrive med. Ikke synk eller noe, bare så ta det ro. Ja. Du klarer det? Ja, jeg har blyant. Min posisjon er latitude. 58 grader. Ja, hallo? 32 minutter. Hallo? Spissen brokk. Ja. Et litt øyeblikk, jeg har ikke mye kvar i batteriet. Jeg har en blyantspisser, skjønner jeg. Og, hallo? Og hvordan er været i Kattegat? Skynda deg! Dette er første gang jeg har hatt meg der, skjønner du? Ja! Og det er sånt nå. Skynda deg! Du, det er rart å tenke på at her sitter jeg, vet du, i varm og god stue, og spiser blyant, og der henger du i masta og skriker og værer. Det her er min posisjon. Yes, my plan! Veldig god, veldig god! How weather is like in America? Yuki! Hold unna min mayday, din forbanna skjøyrøyde værmakke! Du har ikke noe her å gjøre! Get off the air! This is a special message to all the world, including United Nations. Get off the air! This is my mayday! It is my mayday! My mayday! Come in, mayday. Hello? This is WONBS in Minnesota receiving you loud and clear. What's wrong? Hallo! Hallo! Hvem da? Er det du, Fleksnes? Ja, visst. Er det deg, Minnesota? Ja. Jeg har en mayday... Jeg har en mayday gående her. Og den får jeg ikke tak. Gå ut, get off the air. Men jeg har aldri fått inn noen mayday. Det får du ikke heller. Hvor er han? Det vil jeg ikke si. Den nevner jeg ikke engang. Neida. Ja, det er general call with everyone. Clear off this frequency. Because I have a mayday who is lying out there with a hole in the bottom. Ja. Her kommer min posisjon. 58 grader, 32 minutter lort. Ja. Longitud, 10 grader, 22 minutter ost. Ost? Fikk du det? Ja. Fikk du det? Fikk du med alt? Altså, jeg fikk ost. Ja, ost. Ja. Men du sa ikke hva slags type ost det var. Posisjonen. Posisjon? Ja. Latitud. 58 grader. 32 minutter lort. Longitud. 10 grader. Du, litt øyeblikk. Det ringer på døra her, skjønner du? Ja, jeg vet om det ringer din døra lite. Ja, sånn er ikke jeg. Og nå er det sjelden jeg slår jenter. Men... En uforskammende lømmel. Hvorfor har du ikke kuttet av dette her en radiopreik? Jeg vil ikke bli dratt opp av sengen da jeg først har hatt med. Nei! Fort! Død! Ikke! Hå! Jeg skal si deg en ting. Ja. Hvis du setter i gang og bråker igjen, så tar jeg antenna di. Kveiler den rundt halsen på deg, og henger deg opp utenfor vinduet. Nemlig! Forbanna! Mordere! Den. Hold meg. Nei. Nei, vi tar den på nødkanalen. Hallo. Mayday. Hallo, Mayday. Kom inn, Mayday. Dette er Ella. Ella 8 PV. Hallo? Hallo, Ella 8 PV. Mayday! Hallo? Hallo, er du der? Yes, baby! Det er siste tanken i den posisjonen. Latitud, 58 grader, 32 minutter nord. Latitud, 58 grader, og 32 minutter nord. Helt rett! Jep, nå går det unna her, du. Og så... Nå tar det ikke lenger tid før redningen kommer, skjønner du. Er du klar for dette? Er det mer? Longitud. Ja. 10 grader. Jeg lurer på om breddegrad uten lengdegrad holder, egentlig.
hele natta for å få tak I et vanlig kurant radiorøre foran. Jeg har forsøkt radiolagret de har. Jeg gæren lagersjef der, altså. Der. Lagerled. Der. Dette Ella 8-peten her. Der det radiolagret. Fenomenalt. Nå har du åpnet nå. Fant du det der røret? Var det godt ut? Før krigen? Før første verdenskrig? Og så hadde du det? Nei, det var veldig galt. Du, dette meg, det jo grei. Så det jeg som har den. Det min meg, det altså. Så send en mann opp du med taksi. Og så ben å dra på litt grann, slik at jeg får det der med en gang. For et øyeblikk, det noe som ringer på døra her. Og det var... Du var Fleksnes? Ja, visst. Det det radiorøret som du skulle... Ja, hjertelig takk. Hjertelig takk, det fint. Det var det, ja. Du sa det hasta, at det var noe med båt som I nød, eller noe? Du regner med at det var, altså. Der det. Oh, my little darling. Det var den. CL16D 1144, ja, det var den der. Kan jeg hjelpe deg med noe, eller? Ja, du kan gå. For at dette mer hemmelige greier, altså. Så. Der var den, nå skal vi se. Hallo, ja, mayday, mayday, kom inn, mayday, kom inn, mayday, dette L8PU, calling mayday, skal du stå der, du? Mayday. Radio reddet svensk seiler. Klokken 11.30 I går kveld ble en svensk seiler reddet fra sin synkende båt. Seilerens radiosignaler om hjelp ble oppfanget av en japansk radioamatør. Nei! Ikke han der forbanna Yuki, da! It is not raining here in Tokyo, da! Den effektive og dyktige japaneren kontaktet den internasjonale redningsorganisasjonen, og etter bare noen minutter... Skal ikke du stå og lese andres aviser? Bannade japanske snik. Ta min. This is L8PV transmitting on a shortwave band on 15 meters. I will now take my last call in the history. Hallo, VONBS Minnesota. VONBS Minnesota I Amerika. Kom in Minnesota. Mayday. Er det noen som hører meg? Jeg har fått motorhavari. Det grå sjø. Dette L8PV Oslo. Oslo kaller. Hallo, Oslo. Hallo. Endelig hører noe meg. Ja. Min posisjon kommer nå. Ja. Latitude 56 grader 55 grader. Jeg ikke noe interessert. Hallo, Oslo. Jeg kan ikke den danske tala. Nei, jeg vil ikke høre. Det verste jeg vet er meg. Jeg hører ikke etter. Jeg har jo skruet over. Jeg er I blaffen. Prøv på Yuki I Japan. Hallo. VONBS Minnesota. VONBS Minnesota. Kan du høre meg? Kom igjen. Det L8PV Oslo. Hallo, Oslo. Ja. Minnesota hører deg. Ja, bra. Du, hvordan været I Minnesota? Meget bra. Hvordan den I Oslo? Du, her det bra. Det lettskyet oppholdsvei, kan man si. Det? Ja da. Du, den geitosten, du. Ja. Den I orden nå. Oslo. Jeg sender den med fly da. Ja, den kommer. Den tror jeg klar. Den på. Ja. Cowboy hat, der var det.